Om at vi skal være grønn og inkluderende. Vi skal inkludere hverandre i nabolag, i samfunnet, men vi skal også inkludere i arbeidslivet. For det tror vi et viktig folkehelsetiltak. Noe av det som vi prioriterer og jobber med i denne bydelen, det å bygge kvalitet i barnehagene våre. Der legges plattformen for et godt liv. Og så jobber vi med frafall i videregående skole. Og jeg, siden vi på Mortensrud, vi har valgt å være på Mortensrud i dag, så skal jeg si litt om den ekstra innsatsen som vi har her på Mortensrud. For det sånn at byrådet har bevilget til oss ekstra midler i dette området. Vi har startet et jobbaktivitetssenter, primært for unge voksne mellom 18 og 25 år. Der får de kurs, hvordan skrive en CV, hvordan søke en jobb, hvordan takle en intervjusituasjon. Men kanskje det aller beste handler om at vi i bydelen hittil i 2022 har ansatt 15 stykker som jobber på timebasis i inntil ett år for å få litt praksis, for å vi hjelper dem også med å finne retning i livet. Hvor det de vil, og hvor det de skal. Og disse 15, de jobber på kantina vår i bydelshuset. De jobber på møteromssenteret vårt der. De jobber i et V-prosjekt vi har. De jobber med bydelsrusken. Andre typer steder hvor vi har bruk for dem. Og de jobber også i BUA, som en sånn utlåns. Altså hvor du kan låne utstyr hvis du ikke har utstyr til ulike aktiviteter. Så har vi også fått penger til å jobbe forebyggende her på Mortensrud. Ekstra penger fra byrådet over en periode på 5 år hittil. De pengene bruker vi til å ansette trygge voksne som skal være ute i miljøet og snakke med barn og unge i området. Det sånn at vi har både ansatt utekontakter, men vi har også ansatt miljøarbeidere, terapeuter som inne på skolene våre og på fritidsklubben som vi skal besøke senere i dag. Så vi har et utstrakt samarbeid her mellom frivilligheten, idretten, bydelens barne- og ungdomstjenester, skolene og denne fritidsklubben. Så jeg har jo fått litt liten tid, men jeg har et prosjekt til som jeg bare ønsker å si litt om, som vi jobber med. Og det at barnehagene i denne bydelen har et samarbeidsprosjekt med OsloMet, som heter Storbybarn. For det jo sånn at vi trenger kompetanse når minoriteten i en bydel blir til majoriteten. Hvordan skal vi da sørge for at tjenestene våre treffer på riktig måte? Og ikke minst, hvordan skal utdanningene ta innover seg at samfunnet i endring? Hva betyr det for de som går på et studie i dag, når samfunnet i endring? Og den utfordringen har OsloMet tatt. Sånn at nå til høsten 2022 så starter de en videreutdanning i mangfoldsledelse.
Der skal alle våre styrere i kommunale barnehager gå, 21 stykker. Og så har vi invitert med noen barnehagestyrere fra noen områder i Groruddalen. Og det er 15 studiepoeng som da skal, som dette studiet gir, og som da OsloMet selvfølgelig etter en evaluering kommer til å justere sånn at de kommer til å legge dette inn i utdanningen sin. Og det tenker jo vi er veldig, veldig viktig med tanke på, som jeg sier, at samfunnet er i endring. Så med den veldig, veldig korte innledningen fra meg, skulle jeg gjerne ha fortalt dere veldig mye mer om alt det flotte som foregår her. Gracias for en flott opplevelse her i dag med dere. Dette betyr mye for meg og for alle som er her. Jeg er veldig stolt til å være en dagleder på Montessori Frivillig Sentral, eller Mangfoldhuset. Der det skjer mange aktiviteter. Jeg prater daglig med folk som har forskjellig utlandsbakgrunn, forskjellig språk, kulturer. Vi er som store familier her. Jeg har lang erfaring med flyktninger. Og litt til andre å ta vare på dem, det er som jeg er glad i. Jeg er imam. Her i huset det skjer mange aktiviteter på til forskjellige aldersgrupper. Aziz kommer til å fortelle etter hvert. Og håper jeg at deres kronprinsesse kommer ofte til Mangfoldhuset, til Mangfoldhuset hele bydelen, og ta kontakt med folk. Det er veldig flott det her. Hva kan jeg si mer? Det blir alltid like glad jeg for så stor fint besøk. Tusen takk at jeg fikk anledning til å presentere meg selv. Måtte alle ha en god tid med fersk limonadejus som jeg har laget selv. Som vi lager limonade selv, limonade i Midtøst. Og så vi har marokkansk te, kaffe, så hos dere. Tusen takk. Tusen takk, kjære herrefull kongress og prinsesse, ordfører, gøyleder, videstøtteren og alle gjester. Hjertelig velkommen til Mortensrud og Mangfoldshuset, Mortensrud Frivillig Sentral. Jeg kommer til å ta en kort blikk av hva vi gjør her på Mangfoldshuset, hvilke aktiviteter har vi kjørt og kjører. Her er det også Urvashi, som er i styre medlem. Hun er fra India. Jeg er fra India. Og jeg er fra Pakistan, så dagligvis da. Så ser dere, her er det muligheter at vi jobber sammen i styret fra India og Pakistan i praksis. Og så har vi også Abdi var her fra Somalia, som er også i styret, og Khadija en til som er også i styret. Her er det kort blikk av hva vi har av aktivitetene på Mangfoldshuset. Vi har åpent hus, vi har beboertreff på hver mandag, vi har seniorturer på hver mandager, og seniortreff på hver torsdag. Vi har samtalegrupper for jenter og kvinner på fredag, eller for kvinner og jenter har vi hatt jentetreff på tirsdager. Hekling, strikking på tirsdager har vi hatt. Innebandy har vi hatt et samarbeid med et idrettsklubb her, MASK. Både for kvinner og jenter har vi kjørt innebandy. Yoga har vi hatt på Mortensrud skole, engelskkurs har på huset, trim for kvinner, der var det 60 kvinner og, som vi kjørte trim for. Og det var både på dagtid, kjørte vi på undersentertid, og på kveldstid på Steinbotten skole og Mortensrud skole, tre grupper. Datakurs har vi hatt her, det er lavt terskel egentlig, særlig for seniorene og mange kvinner som ikke behersker, og så har vi hatt datakurs for dem. Videre så er hyttetur, har vi tatt både barn og unge og kvinner og har mer sosialt samvær og kjørt ulike aktiviteter. Vi har hatt mange ulike seminarer, temakvelder. Vi har hatt i samarbeid med Oasen, her er det Susanna, Norsk Folkehjelp Oslo. Der har vi samarbeidet med flere aktiviteter, og blant annet har vi hatt svømming for gutter og jenter har vi samarbeidet med. Vi har også hatt aktiviteter for seniorene, og temakvelder har vi også kjørt samarbeid med dem. Vi har hatt egen også svømmingkurs for kvinner. Sykurs har vært veldig populær her, som vi har kjørt på dette huset. Venneklubb for barn og unge har vi hatt på Mortensrud skole, og leksehjelp også på Mortensrud skole. Og da tar jeg litt blikk av egentlig, her er det forresten enda flere, fedregruppa har vi på søndager, der det er barn, unge og fedrene som både først spiller sammen fotball, og deretter tar de samling her på huset og kommer. Matlagingskurs har vi hatt også på Mortensrud skole, vært veldig populær. Veldig sånn
mangfoldig matlagingskurs, mange grupper. Sjakk har vi hatt også, aktivitetsmessig, aerobik for seniorene, ungdomssamlinger har vi hatt her på huset. Sånn, da skal vi gå bort her, ja.